je naaste, ik weet. Blir den store kjærlighet. Ja, noen elsker kaffe og snaps av fingerøl, men spar meg for andre laster en øl, øl, øl. Jeg satt på stranden med ei lita tutta ei sommernatt ved Middelhavets kyst. Hun beit meg litt i øyra og så sa hun: kjære gullet mitt, nå må du gjøre som du har lyst. Øl, øl og mere øl, det det skjønneste jeg vet. Øl, øl og mere øl, det og blir min store kjærlighet. Ja, noen elsker kaffe og snaps av fingerøl, men spar meg for ja, det dere har sett nå, det filmet jeg med denne dingsen. Så til full pris kostet 3,5 euro. Men som de hadde lagt i 1,5 euros kassen. Jeg tror det var den siste de hadde, men det går sikkert an å høre om de kan skaffe flere. Flere har vist sin interesse for de. Jeg synes kanskje opptaket seg jo på timelapse ble i overkant raskt. Så når jeg går tilbake igjen her nå, jeg har vært bestilt time hos frisøren, jeg vet ikke om det gikk an å se av de raske bildene. Jeg skal klippes i morgen klokka 11:30. Det er jo perfekt, så kan jeg gå på Balthazar rett etter at jeg har klippet meg. Så det er jo helt perfekt. Men på veien hjemme nå så tenkte jeg at jeg skulle filme i vanlig hastighet. Og så skru opp hastigheten til 4 eller kanskje til og med 6 ganger i redigeringsprogrammet, så det ikke blir så helt sinnssykt fort. Det var det som skjedde der at jeg fikk tapa ost med paprika. Så det passer godt, for jeg har ikke fått spist frokost enda. Men Sigurd har jo lagt noe klart til å komme tilbake, men det akkurat passer med en liten tapa og en øl. Så skal jeg filme på normal hastighet, som sagt, og skru av hastighet. Men må nesten si skål først.